Ja, Alex, du jo kjent som en litt utagerende TV-reporter. Har noen av dine intervjuobjekter kommet til skade noen gang? Ja, mange ganger. Det var veldig moro faktisk. Den morsomste av alle, det var en gang vi var på jaktøvelse, hvor vi skulle rekonstruere Kong Haralds fasanjakt. Og da, det var med Jukke da, Jukke og Valentinerne, som jeg hadde fått til å spille Kong Harald. Så jeg ga han en hagle, og så satt han litt sånn på siden. Han er jo jævla glad i, eller han var glad i øl da, så han ble jo litt full. Og han fikk skudd av meg hele tiden, for jeg bare lurte det ned til, for jeg måtte få alle de andre til å bli litt krinte. Og han hadde aldri skutt magle før, og de skuddene gikk jo alle retninger. Han fikk jo, og så hadde vi med oss hun som var ny da, hun som var fra Naturvernforbundet, eller fra Naturvern et eller annet. Nei, Dyrevern, riktig. Og hun skulle da stå der, og hirsen er jeg må si ferdig. Og hun skulle stå der og liksom fortelle hvordan hun forholdt seg til at Kong Harald skjøt fasaner da. Så vi hadde skaffet et par fasaner da, men det var jo egentlig ender, utstoppet ender. Og så begynte Jukka å skyte da, og han ble jo fullere og fullere. Og de der skudda gikk jo mer og mer i alle mulige retninger. Og dette endte jo med at hun ble jo veldig skadet, for hun fikk jo helt natt. Dere kan jo ikke, dette er NRK, dere er jo et seriøst TV-kanal. Dere kan jo ikke la henne gå rundt og skjønne en full mann gå rundt på TV og skyte. Det var jo helt katastrofe. Men det var dritkult. Jeg har aldri ledd så mye. Thank you.